Den største risikoen ligger i at man kanskje ikke treffer optimalt med korreksjonen slik som man hadde ønsket. Man oppnår det perfekte resultat i vel 90%, og de resterende 8-10%, der er det små avvik som man da kan etterkorrigere etter at det har gått noen uker. Et annet problem som man kan havne opp i er en betennelse. Cirka i underkant av 1 promille er det som dette kan skje med. Og hvis det skulle skje, så er det jo antibiotika i dråper og salve og tabletter som er behandlingen for det. Videre så er det dette med tørre øyne som enkelte kan havne ut i. Og en ganske stor prosent kan ha det i en periode, varierende fra noen uker til opp til et par måneder. Og enkelte har så mye av det at de gjerne vil bruke litt kunstig tårevæske for å dempe på de plagene der. I tidligere tider så var det jo også noe som ble behandlet med laser og som fikk mørkesynsproblemer etterpå. Disse tingene har vi nå styrt unna i en stor grad fordi at vi har fått bedre teknologi for å gjøre forundersøkelsene, sånn at vi da regner med at dette er nærmest ikke forekommende i dag.